Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan ta vektorproduktet av to vektorer på koordinatform. Det er en ganske omstendelig prosess, og vi skal etter hvert lære en litt enklere måte å gjøre det på. Men for å få med seg prinsippet, så er det likevel god trening og en viktig teknikk. Når vi tar vektorproduktet av to vektorer, så husker vi kanskje at det også kaltes for kryssproduktet, og resultatet av det var en ny vektor. Og hvis vi tok og så på enhetsvektorer, så husker vi det at det var jo vektorer som var en enhet lang, og var parallelle med aksene. Så her har vi enhetsvektor EX, EY og EZ. Dette skal vi benytte oss av når vi tar vektorproduktet på koordinatform, for det vi kommer til å skrive om vektoren til en vektorsum av enhetsvektorer. Og da kommer vi til å trenge å vite hva for eksempel kryssproduktet mellom EX-vektor og EY-vektor er. Da må vi bruke høyrehåndsregelen. Vi lar fingrene gå parallelt med den første vektoren, og så bøyer vi fingrene i retning av den vektoren vi krysser med. Da vil tommelen peke i retning av resultantvektoren, altså kryssproduktet da. Hvis vi endrer rekkefølgen på kryssproduktet, så endrer vi også resultatet. Og EX krysset med EY, det er EZ, mens EY krysset med EX er faktisk minus EZ slik. Vi kan ta med alle sammen. Kommer til å trenge her. EX krysset med EZ. Her må man tenke litt mer når man bruker høyrehåndsregelen. Men gjør man det, så skal man komme fram til minus EY. Og motsatt, EZ-vektor krysset med EX-vektor, det er da EY-vektor. Ta med de to siste også. Hvis vi tar EY-vektor og krysser med EZ-vektor, da får vi EX-vektor, og tar vi EZ-vektor vektor og krysser med EY vektor, så får vi minus EX vektor. Siden det er enhetsvektor vi jobber med her, så vil lengden av disse her bare være 1. Så lenge de er 90 grader, de to vi tar kryssproduktet av. Hvis vi tar kryssproduktet av to parallelle vektorer, for eksempel EX krysset med EX-vektor, eller EY-vektor, krysset med EY-vektor, så vil det resultatet være null, fordi vi bruker jo sinus her, i motsetning til prikkproduktet, vi bruker kosinus, og siden vinkelen mellom vektorene da er null grader, så er sinus til null grader også null. Ok, da skal vi ta kryssproduktet mellom to vektorer, x1, y1, z1, og den skal krysses med en annen vektor, x2, y2 og z2. Da husker vi kanskje at alle vektorer kan skrives som vektorsummen av enhetsvektorer. Så det vi skal gjøre her nå er å skrive om litt grann, slik at vi får x1 ganget med enhetsvektoren i x-retning, pluss
y1 ganget med enhetsvektoren i y-retning pluss z1 ganget med enhetsvektoren i z-retning. Og dette skal da krysses med x2 enhetsvektoren i x-retning pluss y2 ganget med enhetsvektoren i y-retning pluss z2 ganget med enhetsvektoren i z-retning, slik. Og det her blir ikke så veldig komplisert, men vi må ha tunga litt rett i munnen her. Det blir en del operasjoner og en del ledd. Og det vi må gjøre her nå er at vi må ta kryssproduktet mellom alle ledd. Så vi må ta kryssproduktet mellom det første leddet i den første vektoren med alle ledda i den andre vektoren. Så må vi ta kryssproduktet mellom ledd nummer 2 i den første vektoren og alle ledda i den andre vektoren. Og tilsvarende med en 3 også. Så det blir en del skriving. Men vi skal prøve å holde tunga rett i munnen her. Ok. Først så får vi x1, enhetsvektoren i x-retning, krysset med x2 ganget med enhetsvektoren i x-retning. Den neste operasjonen vi skal gjøre er da det samme leddet, x1 ganget med enhetsvektoren i x-retning. Da skal vi da gange med den i midten, eller krysse med den i midten, y2 ganget med enhetsvektoren i y-retning. Kryss skal det være her. Og til slutt det siste leddet, x1 enhetsvektor i x-retning krysset med z2 enhetsvektor i z-retning. Sånn. Da er vi i gang. Vi er ikke ferdig ennå, for vi må få med y-leddet. y1 i y-vektor som da skal krysses med x2 enhetsvektor i x-retning pluss y1 enhetsvektor i y-retning krysset med y2 enhetsvektor i y-retning og til slutt y1 enhetsvektor i y-retning krysset med z2 enhetsvektor i z-retning. Sånn. Og siste leddet i vektor 1, z1 enhetsvektor i z-retning skal krysses med x2 enhetsvektor i x-retning. Og så z1 enhetsvektor i z-retning krysset med y1 enhetsvektor i y-retning. Og den siste er z1 enhetsvektor i z-retning krysset med z2 enhetsvektor i z-retning. Da skal vi prøve å rydde litt her, fordi nå har vi masse kryssprodukter. Skal prøve å ta en liten farge her. Og la oss først ta og se på de kryssproduktene der hvor vi har parallelle vektorer. Her ser vi jo enhetsvektor i x-retning krysset med enhetsvektor i x-retning. Så hele leddet her, det forsvinner, blir null. Tilsvarende har vi her hvor vi har enhetsvektor i y-retning krysset med enhetsvektor i y-retning. Og her har vi enhetsvektor i z-retning krysset med enhetsvektor i z-retning. Så alle disse forsvinner. Så skal vi se her. Her har vi
enhetsvektor i x-retning krysser med enhetsvektor i y-retning. Så denne her, den vil være en vektor som går i z-retning. Og her har vi ex krysset med ez, og det er minus ey på vektor. Tegn her også, slik. Y krysset med x. Y krysset med x, det er en vektor som går i minus z-retning. Slik. Nå leser jeg bare ut fra siden her sånn. Og y krysset med z, det er en vektor som enhetsvektor i x-retning. Og z krysset med x, det er en enhetsvektor som går i y-retning. Og til slutt, z krysset med y, det er en enhetsvektor som går i minus x-retning. Slik. Og da kan vi begynne å nøste opp litt grann her. Fordi det vi sitter igjen med nå, det er x1 ganget med vanlig gangetegn, for nå er disse x-ene y-ene og z-ene er jo bare skalarer, tall. X1, y2 ganget med enhetsvektor i z-retning. Da har vi tatt den første her. Pluss. Der har vi x og z, men så har vi et minustegn her, så da får vi minus x 1 z 2 enhetsvektor i y-retning. Og så fortsetter vi. Nytt minustegn her. Y 1 x 2 enhetsvektor i z-retning. Pluss y 1 z 2 enhetsvektor i x-retning. Så har vi to ledd igjen. Da blir det n pluss z 1 x 2 enhetsvektor i y-retning. Og den aller, aller siste, før vi tar og rydder opp helt til slutt, er et minustegn, minus ex. Z1 og y1 har vi her sånn. Z1 og y1, skal vi se, her skal det være en y2. Godt jeg så det nå. Enhetsvektor i x-retning. Enhetsvektor i x-retning der sånn. Ja, det vi gjør nå da er også å samle sammen alle enhetsvektorene i x-retning, y-retning og z-retning. Og så skriver vi de hver for seg, bare avskilt med komma. Da kan vi bare bruke sånn firkantparentes. Da ser vi x-ene, det er dette leddet og dette leddet. Og da har vi at det er y1 z2 minus z1 y2. Husk på at her setter vi egentlig bare enhetsvektor x-retning på utsiden. Og så husker vi da at de avskilles bare med komma, så vi går egentlig motsatt vei av det vi gjorde her oppe. Tar vi y-koordinatene, da har vi y der, og vi har y her. Ja, vi kan ta plussen først. Z1 x2 minus x1 z2. Og helt til slutt tar vi z-ene, det er denne og denne. X1 y2
minus y1 x2. Der har vi tatt vektorproduktet av to tredimensionale vektorer på koordinatform. The hard way. Det er ikke noe veldig vanskelig matematikk involvert her, men